Leksjon 1. Veibeskrivelse til destinasjonen. Kan du hjelpe meg med veibeskrivelse? Jeg må gå rett frem og deretter ta til venstre ved trafikklysene. Selvfølgelig. Det er alltid nyttig å ha klare veibeskrivelser når du utforsker et nytt område. Nøyaktig. Jeg vil ikke gå meg vill, spesielt hvis jeg har begrenset tid til å komme meg dit. Jeg forstår, det er lett å gå seg vill hvis du ikke er kjent med omgivelsene. Ja, og jeg vil få mest mulig ut av besøket mitt uten unødvendige omveier. Etter å ha svingt til venstre ved trafikklysene, bør du se målet ditt bare noen kvartaler unna. Det er betryggende å vite. Jeg setter pris på veiledningen din om dette. Ikke noe problem i det hele tatt. Jeg hjelper gjerne med å gjøre reisen din enklere. Jeg føler meg mer trygg på å finne veien nå, takk for hjelpen. Leksjon 2. Ta tak i fordommer. Det er nedslående hvordan fordommer ofte stammer fra omstendighetene rundt ens fødsel. Jeg er helt enig, det er en tøff virkelighet som mange møter til tross for deres potensiale. Ja, noen ganger stikker forskjellene våre så dypt at det føles som om vi deler et kontinent, men ikke et felles grunnlag. Nøyaktig. Det er avgjørende å gjenkjenne og utfordre disse skjevhetene i samfunnet vårt. Jeg tror å fremme empati og forståelse kan bidra til å bygge bro over disse skillene. Absolutt. Samtaler om våre erfaringer kan åpne øyne og hjerter. Det er viktig å skape rom der alle føler seg verdsatt, uavhengig av bakgrunn. Ja, inkludering er nøkkelen til å skape et harmonisk fellesskap der alle kan trives. Jeg håper at ved å ta opp disse problemene, kan vi bane vei for en mer rettferdig fremtid. Leksjon 3. Gruveinnovasjoner. Visste du at metodene som brukes til å lage gruver har forbedret seg betydelig gjennom årene? Ja, det er fascinerende hvordan teknologien har avansert på dette feltet, noe som har ført til bedre praksis. Nøyaktig. Bedre metoder for å fjerne materialer kan øke sikkerheten og effektiviteten. Og mange av disse gruvene er relativt billige i drift, noe som er en ekstra fordel. Det er interessant å se hvordan innovasjon kan redusere kostnadene og samtidig forbedre resultatene. Ja, og det gjør gruvedrift mer bærekraftig i det lange løp, noe som er avgjørende for planeten vår. Jeg tror det er viktig å balansere ressursutvinning med miljøansvar. Absolutt. Vi må være oppmerksomme på vår innvirkning på jorden mens vi møter våre behov. Jeg er spent på å se hvordan fremtidige innovasjoner vil forme bransjen. Leksjon 4. Hagearbeid. Jeg har alltid ønsket å ha en grønn tommel for å se plantene mine vokse vakkert. Det er en fantastisk ambisjon. Hagearbeid kan være en så givende hobby. Ja, det er noe magisk med å pleie en plante og se den blomstre. Absolutt. Den forbinder deg med naturen på en helt spesiell måte. Jeg tror det også er terapeutisk. Pleie av planter kan lindre stress og fremme velvære. Definitivt. Det lar deg bremse ned og sette pris på de små tingene i livet. Jeg er ivrig etter å lære mer om hvordan man tar vare på ulike typer planter effektivt.
Det er en god idé. Det er så mange ressurser tilgjengelig for å hjelpe nybegynnere gartnere. Jeg gleder meg til å starte hagearbeidet og se hva jeg kan lage. Leksjon 5. Utforske utvalg. Jeg må sjekke det ut en gang. Hadde de et bredt utvalg? Ja, det gjorde de virkelig. Mangfoldet av alternativer var imponerende, catering til enhver smak og preferanser. Det er flott å høre. Jeg elsker å ha valg når jeg handler noe. Nøyaktig. Det gjør opplevelsen mer behagelig når du kan finne akkurat det du vil ha. Jeg setter pris på når butikker tar seg tid til å kurere en rekke varer. Det viser at de bryr seg om kundene sine. Absolutt. Det reflekterer en forpliktelse til kvalitet og kundetilfredshet. Jeg gleder meg til å besøke og se hvilke unike varer de har i butikk. Du vil bli positivt overrasket over utvalget. Jeg tror du vil finne noe du liker. Jeg gleder meg til å utforske og se hva som fanger meg. Leksjon 6. Stormfull himmel. Skyene var veldig grå denne morgenen, og det føltes som en storm var på vei. Jeg vet hva du mener. Det var en høy bom som kom fra himmelen, og det skremte meg. Det fanget definitivt oppmerksomheten min. Torden kan til tider være så kraftig og alarmerende. Ja, og det er fascinerende hvor raskt været kan endre seg. Det ene øyeblikket er det rolig, og det neste er det kaotisk. Nøyaktig. Jeg lurer på om vi skal forberede oss på regn eller bare nyte den dramatiske naturen. Jeg tror det er best å ha en paraply tilgjengelig, i tilfelle stormen bestemmer seg for å slippe løs. Det er en smart idé. Det er alltid bedre å være forberedt enn å bli fanget i en regnskyll. Ekte. Dessuten er det noe spennende med å se en storm nærme seg. Det er naturens show. Jeg er helt enig. Energien i luften under en storm er nesten elektrisk. Leksjon 7. Penny for løkk. Hørte du at Sussen trenger en krone for skoen sin? Ja, det gjorde jeg. Det sies at det vil bringe henne lykke til, ikke sant? Nøyaktig. Det er en så morsom liten tradisjon som mange tror på. Jeg synes det er sjarmerende hvordan disse små ritualene kan ha slik betydning for mennesker. Ja, og det er en fin måte å skape en følelse av håp og positivitet. Jeg lurer på hvor tradisjonen stammer fra. Det ville vært interessant å vite historien. Det ville være. Noen ganger kan de enkleste tingene ha de dypeste betydningene. Definitivt. Og det er deilig å tenke på at noe så lite som en krone kan symbolisere lykke. Jeg er enig. La oss håpe Sussen finner kronen sin og nyter litt flaks i livet hennes. Leksjon 8. Bordskikk. Du vet, du vil ikke bare si «Hei, du», når du sitter ved middagsbordet, ikke sant? Selvfølgelig ikke. Det er bordskikk som vi alle bør følge for å vise respekt. Nøyaktig. Å spise riktig handler ikke bare om mat, det handler også om hvordan vi samhandler med andre. Ja, og god oppførsel kan gjøre matopplevelsene mye morsommere for alle.
Det er interessant hvordan ulike kulturer har sin egen unike spiseetikett. Absolutt. Å lære om disse forskjellene kan forbedre vår forståelse av hverandre. Og det er en fin måte å vise takknemlighet for måltidet og selskapet. Jeg er enig. Det skaper en varm og innbydende atmosfære når alle følger riktig etikette. I tillegg hjelper det å unngå vanskelige situasjoner som kan oppstå under måltider. Leksjon 9. Samlerobjekter. Jeg har lest at noen gjenstander ikke anses som veldig verdifulle i dag. Ja, det er sant. Imidlertid er det mange samlere som fortsatt verdsetter spesifikke gjenstander, som kurerkniver. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan visse gjenstander kan ha sentimental verdi, selv om de ikke er økonomisk verdifulle. Ja, og det viser hvordan personlige forbindelser kan påvirke vår oppfatning av verdi. Jeg synes det er flott at samlere setter pris på historien og håndverket bak disse gjenstandene. Absolutt. Det handler ikke bare om pengene, det handler om historiene de bærer på. Jeg elsker å høre om lengden samlere går for å finne sjeldne stykker til samlingene sine. Ja, jakten kan være like spennende som selve anskaffelsen. Det er en fantastisk lidenskap som bringer folk sammen, deler sine funn og erfaringer. Leksjon 10. Lokale markedsfordeler. Jeg foretrekker å gå til det lokale markedet i nærheten. Det føles mer personlig og autentisk. Det er en god idé. Er det billigere da sammenlignet med større dagligvarebutikker? Ja, generelt kan du finne bedre priser på ferske råvarer og lokale varer. Det er flott å høre. Å støtte lokale bønder og bedrifter er alltid et pluss. Nøyaktig. I tillegg er kvaliteten på maten ofte mye bedre enn det du finner i supermarkeder. Ja, og det er herlig å chatte med leverandørene. De har vanligvis gode historier å dele. Høyre. Det gjør at shoppingopplevelsen føles mer som en fellesbegivenhet. Og du kan ofte finne unike varer som ikke er tilgjengelig i kjedebutikker. Definitivt. Det er noe spesielt med å oppdage skjulte perler på lokale markeder. Leksjon 11. Utmattende eventyr. Jeg har akkurat kommet tilbake fra et eventyr som var utmattende, men så gøy. Å, det høres fantastisk ut. Jeg har ikke vært på et godt eventyr på en stund. Ja, det var en lang dag fylt med fotturer og utforsking, men hvert øyeblikk var verdt det. Jeg elsker den følelsen. Det er noe oppkvikkende med å flytte grensene dine i naturen. Nøyaktig. Det er en fin måte å lade opp ånden og få nye erfaringer. Jeg er nysgjerrig på hvor det gikk. Det må ha vært vakkert. Det var fantastisk, med fantastisk utsikt og frisk luft som gjorde innsatsen verdt. Det er fantastisk. Jeg tror alle trenger et lite eventyr for å bryte rutinen. Absolutt. Det minner oss om skjønnheten i verden og gleden ved å oppdage. Leksjon 12. Målsetting. Det er viktig for oss å diskutere og begynne å jobbe mot målene våre. Høres bra ut. Jeg er glad for å ha en treningsplan på plass for å nå treningsmålene mine.
Det er en fantastisk start. Å sette spesifikke mål kan virkelig bidra til å holde deg motivert. Ja, og å bryte dem ned i mindre, håndterbare trinn gjør at de føler seg oppnåelige. Jeg er helt enig. Alt handler om å lage et veikart for suksess. I tillegg kan det ha en treningskamerat gjøre prosessen morsommere og holde oss ansvarlige. Absolutt. Oppmuntring fra hverandre kan gjøre en stor forskjell. Jeg ser frem til å dele fremgangen vår og feire prestasjonene våre sammen. Ja, la oss gjøre det til en morsom reise i stedet for bare et reisemål. Leksjon 13. Delingsproblemer. Etter en lang dag opplever jeg ofte at jeg går glad tilbake til kontoret mitt. Det høres fint ut. Det er flott å ha en plass der du føler deg komfortabel. Ja, og jeg tror hver enkelt av oss føler seg bedre når vi har delt problemene våre. Absolutt. Å snakke om utfordringer kan lette byrden vi bærer. Det er utrolig hvordan deling kan skape en følelse av tilknytning og forståelse. Ja, og det kan føre til konstruktive løsninger som vi kanskje ikke ser alene. Nøyaktig. Det er viktig å skape et miljø der åpne samtaler oppmuntres. Jeg er enig. Det fremmer tillit og kameratskap blant kolleger. Jeg føler at jo mer vi deler, jo sterkere blir relasjonene våre. Leksjon 14. Transportalternativer. I dette landet er offentlig transport vanligvis pålitelig, noe som er en stor fordel. Ja, men å leie en bil gir mer fleksibilitet, spesielt hvis du vil utforske utenfor allfarvei. Nøyaktig. Å ha ditt eget kjøretøy lar deg reise hvor du vil uten begrensninger. I tillegg kan det være mer praktisk hvis du reiser med en gruppe eller har mye bagasje. Ja, og du kan gjøre spontane stopp underveis, noe som øker eventyret. Det er sant. Noen ganger skjer de beste opplevelsene når du tar en uplanlagt omvei. Jeg tror det handler om å veie fordeler og ulemper basert på reisebehovene dine. Absolutt. Begge alternativene har sine fordeler, avhengig av situasjonen. Jeg elsker å diskutere reiselogistikk. Det hjelper virkelig med å planlegge en flott tur. Leksjon 15. Rompriser. Hvor mye koster rommet per natt på dette hotellet? Det er $100, og det inkluderer frokost, som er en fin fordel. Det høres fornuftig ut. Frokost inkludert gjør det føles som en bedre avtale. Absolutt. Det er alltid hyggelig å starte dagen uten å måtte lete etter mat. Ja, og du kan spare tid og penger ved å spise frokost der. Nøyaktig. I tillegg gir det deg mer tid til å nyte severdighetene i løpet av dagen. Jeg er glad for at prisen er rimelig. Det gjør planleggingen av oppholdet mye enklere. Ja, la oss bestille det snart slik at de kan sikre oss overnatting. Jeg er spent på denne turen. Et komfortabelt rom vil utgjøre hele forskjellen. Leksjon 16. Positive endringer. Har du lagt merke til noen positive endringer siden du gjorde disse livsstilsjusteringene? Absolutt.
Jeg føler meg mer energisk og fokusert gjennom dagen, noe som er en så stor forbedring. Det er fantastisk å høre. Det er utrolig hvor små endringer kan føre til betydelige fordeler. Ja, og jeg har også lagt merke til at humøret mitt har vært mye bedre, det er som om en vekt har blitt løftet. Det er fantastisk. En positiv tankegang kan virkelig forandre din generelle opplevelse. Definitivt. Jeg føler meg mer motivert til å takle utfordringer, og jeg nyter mine daglige rutiner mer. Det er inspirerende å se hvor engasjert du har vært for å få disse endringene til å holde seg. Takk. Jeg tror at konsistens er nøkkelen, og jeg er spent på å se hvor mye lenger jeg kan gå. Fortsett med det flotte arbeidet. Jeg er sikker på at du vil fortsette å oppdage enda flere fordeler underveis. Leksjon 17. Rimelig servering. Jeg har hørt at denne nye restauranten er rimelig og porsjonene er generøse. Det høres flott ut. Jeg setter alltid pris på et sted som gir god valuta for pengene. Nøyaktig. Det er hyggelig å nyte et tilfredsstillende måltid uten å tømme banken. Ja, og generøse porsjoner betyr at det kanskje til og med er rester til senere. Høyre. Det er perfekt til lunsj dagen etter. Hvordan er stemningen der? Fra det jeg har sett, har den en koselig og innbydende atmosfære, perfekt for uformell middag. Jeg elsker et sted hvor jeg kan slappe av og nyte måltidet mitt i et behagelig tempo. Absolutt. En hyggelig atmosfære kan virkelig forbedre matopplevelsen. Jeg synes vi bør sjekke det ut sammen. Det høres ut som et flott sted. Leksjon 18. Mot og verdighet. Vår nasjons store historie om mot og dens enkle drøm om verdighet er virkelig inspirerende. Jeg er helt enig. Det gjenspeiler vårt folks motstandskraft og besluttsomhet gjennom historien. Ja, og det er viktig å huske at vi ikke er denne historiens forfattere. Vi er en del av et større narrativ. Nøyaktig. Hvert individ bidrar til den kollektive drømmen, og det er det som gjør den kraftig. Det er fascinerende hvordan våre felles erfaringer kan forme vår nasjonale identitet. Ja, og vi bør feire både suksessene våre og lærdommene fra kampene våre. Det er avgjørende å holde motets ånd i live når vi går fremover. Absolutt. Vi må hedre de som kjempet for vår verdighet og strebe etter å videreføre arven deres. Sammen kan vi sørge for at vår delte historie er en av håp og fremgang. Leksjon 19. Treningsfremgang. Hvordan har det vært for deg å jobbe med en personlig trener? Har det vært effektivt for å nå treningsmålene dine? Det har vært utrolig nyttig. Jeg føler at det gjør virkelig fremgang for hver økt. Det er flott å høre. Å ha noen til å veilede deg kan gjøre en slik forskjell. Absolutt. Den personlige tilnærmingen holder meg motivert og fokusert på mine styrker og svakheter. Ja, og det er nyttig å ha noen som holder deg ansvarlig for fremgangen din. Nøyaktig. Jeg trodde aldri jeg kunne presse meg selv så mye, men treneren oppmuntrer meg virkelig. Det høres ut som et fantastisk samarbeid. Er det spesifikke mål du jobber mot?
Ja, jeg vil bygge styrke og forbedre utholdenheten min, og jeg ser allerede resultater. Det er imponerende. Fortsett med det, så når du målene dine på kort tid. Leksjon 20. Forespørsel om bilutleie. Jeg la merke til at dette utleieselskapet har en policy om ingen ubegrenset kjørelengde. Ja, det er noe å vurdere, spesielt hvis vi planlegger å kjøre lange avstander. Absolutt. Det er viktig å kjenne til begrensningene før du bestiller. Tror du det vil påvirke planene våre? Ikke nødvendigvis, men det ville være lurt å beregne avstandene vi skal reise. Godt poeng. Kan jeg ha en til i morgen tidlig, bare for sikkerhets skyld? Sikker? La oss ta den reservasjonen slik at vi har alt på plass. Det høres ut som en plan. Jeg vil heller være forberedt enn å møte noen overraskelser senere. Nøyaktig. La oss fullføre detaljene og nyte turen. Leksjon 21. Reiseprioriteringer. Når du reiser, bør sikkerhet definitivt være en prioritet. Jeg er helt enig. Det er viktig å være oppmerksom på omgivelsene våre til enhver tid. Ja, og planlegging fremover kan bidra til å minimere risikoen under våre reiser. Absolutt. Å ta informerte valg kan i stor grad forbedre reiseopplevelsene våre. Jeg vil fullføre reiseruten med disse hensynene i tankene. Det er en god idé. Det vil gjøre turen jevnere og morsommere. I tillegg kan vi fokusere på å skape fantastiske minner i stedet for å bekymre oss for problemer. Nøyaktig. Her er et trygt og spennende eventyr fremover. Ja, jeg gleder meg. Leksjon 22. Praktisk garderobe. Jeg har tenkt at ekte følelser ikke skulle overskygge det praktiske i garderoben min. Det er et interessant perspektiv. Det er viktig å finne en balanse mellom stil og nytte. Nøyaktig. Selv om det er fint å ha sentimentale stykker, trenger jeg klær som er funksjonelle for hverdagen min. Ja, praktisk kan gjøre det mye enklere og mindre stressende å kle på seg. Jeg er enig. Å fokusere på allsidige plagg kan skape en mer sammenhengende garderobe. Og det lar deg mikse og matche enkelt uten å føle deg overveldet av valg. Ja. Dessuten kan funksjonelle klær fortsatt se stilige ut med riktig tilbehør. Absolutt. La oss sørge for at garderobene våre gjenspeiler både personlighetene våre og livsstilen vår. Det høres ut som en plan. Her er en praktisk, men stilig garderobe. Leksjon 23. Fremgang er viktig. Det er ganske fascinerende hvordan det å anerkjenne fremgangen vår virkelig kan tenne motivasjonen vår, tror du ikke? Absolutt. Anerkjenne prestasjonene våre, uansett hvor små, gir oss det ekstra pushet for å fortsette. Jeg opplever ofte at å feire små milepæler gjør at reisen føles mer givende og mindre skremmende. Nøyaktig. Når jeg reflekterer over hvor langt jeg har kommet, inspirerer det meg til å takle enda større utfordringer. Det er som en syklus av motivasjon. Jo mer vi setter pris på fremgangen vår, jo mer ønsker vi å oppnå.
høyere. I tillegg kan det dele suksessene våre med andre skape støttende fellesskap som gir drivkraften vår ytterligere. Jeg elsker den ideen. Når vi løfter hverandre, inspirerer vi ikke bare oss selv, men også de rundt oss. Ja, og det gjør reisen så mye morsommere når vi feirer sammen, ikke sant? Definitivt. Det handler om å skape en positiv atmosfære som oppmuntrer til kontinuerlig vekst. Leksjon 24. Hold fokus. Det høres fornuftig ut å holde fokus på målene våre, spesielt når distraksjoner er overalt. Ja, å holde det kortfattet hjelper oss å kanalisere energien vår til det som virkelig betyr noe og driver fremgangen vår. Jeg opplever at å bryte ned oppgaver i mindre, håndterbare biter virkelig bidrar til å opprettholde fokuset. Det er en smart tilnærming. Det er lettere å holde seg motivert når vi kan se fremgangen vår i sanntid. Nettopp. Og ved å være kortfattet i kommunikasjonen vår også unngår vi misforståelser og bortkastet tid. Absolutt. Klarhet er nøkkelen, spesielt når du samarbeider med andre om prosjekter. Når alle er på samme side, fremmer det et mer produktivt miljø, er du ikke enig? Definitivt. Det gjør det lettere å nå våre kollektive mål uten unødvendige komplikasjoner. La oss beholde denne tankegangen mens vi går fremover. Det vil helt sikkert føre oss til suksess. Leksjon 25. Bali-drømmer. Jeg har tenkt på å reise til Bali. Den har vært på listen min i mange år nå. Bali høres fantastisk ut. Det frodige landskapet og den pulserende kulturen gjør det til et slikt drømmemål. Nøyaktig. Jeg kan allerede forestille meg at jeg slapper av på de fantastiske strendene og utforsker øyas skjønnhet. Opplevelsene der er virkelig unike, fra templene til det deilige kjøkkenet, det er så mye å glede seg over. Jeg har hørt solnedgangene er fantastiske. Jeg kan ikke vente med å se den magien personlig. Det er som et paradis. I tillegg gjør de vennlige lokalbefolkningen opplevelsen enda mer spesiell. Jeg er spent bare jeg tenker på det. Har du vært der, eller har du noen reiseanbefalinger? Jeg har ikke vært, men jeg har lest at Ubud er et must-besøk for sin kunst og natur. Ubud høres perfekt ut for meg. Jeg elsker å fordype meg i lokal kultur og natur. Leksjon 26. Journalføring av tanker. Jeg har ført journal for å dokumentere mine private tanker. Det har blitt ganske terapeutisk. Det er en fantastisk praksis. Å skrive kan bidra til å klargjøre følelsene dine og reflektere over opplevelsene dine. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan å sette penn på papir kan gi en følelse av fred og forståelse. I tillegg gjør det å ha et trygt sted å lagre disse tankene desto mer spesielt og personlig. Det gjør det. Jeg føler at jeg kan være helt ærlig med meg selv i journalen min, uten frykt for å dømme. Det er så viktig, det gir mulighet for ekte selvoppdagelse og vekst over tid. Jeg går ofte tilbake til bidragene mine og undrer meg over hvor mye jeg har lært om meg selv. Det er det fine med journalføring, det er som en tidskapsel av tankene og følelsene dine. Jeg anbefaler det til alle som ønsker å utforske sin indre verden. Leksjon 27. Taxitips. Hei,
Vet du hvordan du tar en taxi rundt her? Ja, det er ganske enkelt, du bare vifter med hånden når du ser en nærme seg. Det høres lett nok ut. Er det et bestemt sted der drosjer vanligvis venter? Ja, det er utpekte taxiholdeplasser i populære områder, som er praktiske for å ta en tur. Godt å vite. Jeg skal sørge for å se etter disse standene når jeg trenger å dra et sted. Og det er alltid en god idé å bekrefte prisen før du går inn, bare for å unngå overraskelser. Det er et smart tips. Jeg setter pris på rådene dine. Det er alltid bedre å bli informert. Nøyaktig. Litt kunnskap går langt for å gjøre opplevelsen jevnere. Jeg vil definitivt ha det i bakhodet mens jeg utforsker byen. Leksjon 28. Å gjøre en forskjell. Sammen kan vi gjøre en forskjell i samfunnet vårt, tror du ikke? Absolutt. Kollektiv innsats kan føre til betydelige endringer som kommer alle til gode. Det er inspirerende å se hvordan små handlinger kan snøballe til noe mye større. Ja, og ved å holde oss informert og involvert, kan vi unngå å bli lurt av de som ikke har våre beste interesser på hjertet. Nøyaktig. Kunnskap er makt, spesielt når det gjelder å gå inn for endring. Og når vi forener stemmene våre, forsterker det budskapet vårt og skaper en sterkere innvirkning. Jeg elsker den ideen. Samarbeid er nøkkelen til å overvinne utfordringer. Sammen kan vi bygge et fellesskap som støtter og løfter hverandre. La oss fortsette å presse på for positiv endring. Hver innsats teller. Leksjon 29. Samle frimerker. Jeg har begynt å bruke et forstørrelsesglass for å se på frimerkene i samlingen min. Det høres fascinerende ut. Det må være spennende å undersøke detaljene på nært hold. Det er det virkelig. Hvert frimerke har sin egen historie og historie, noe som gjør samlingen enda mer spesiell. Jeg kan tenke meg. Å holde dem i et spesielt album må få det til å føles som et skattekammer. Nøyaktig. Jeg har ikke for mange mynter ennå, men jeg bygger sakte opp samlingen min. Det er en flott hobby. Det er både lærerikt og underholdende å lære om ulike kulturer gjennom frimerker. Jeg er helt enig. Det er som å reise verden rundt uten å forlate hjemmet. I tillegg kan det dele samlingen din med andre skape interessante samtaler. Det er sant. Jeg elsker å diskutere historiene bak hvert frimerke med andre samlere. Leksjon 30. Teknologi og isolasjon. Tror du teknologien gjør oss mer isolerte som individer? Det er et interessant spørsmål. Mens det forbinder oss globalt, kan det også skape avstand i personlige relasjoner. Akkurat. Noen ganger føles det som om vi er mer engasjert i skjermene våre enn med menneskene rundt oss. Ja, og det kan føre til en følelse av ensomhet selv i overfylte rom. Det er et paradoks, er det ikke? Vi er konstant tilkoblet, men mange føler seg frakoblet. Virkelig. Det er viktig å finne en balanse mellom online-interaksjoner og virkelige forbindelser. Jeg er enig. Å sette av tid til samtaler ansikt til ansikt kan gjøre en verden av forskjell.
Absolutt. Ekte forbindelser forbedrer livene våre og bidrar til å bekjempe følelser av isolasjon. La oss huske å verdsette de personlige øyeblikkene mens vi navigerer i vår teknologidrevne verden. Leksjon 31. Waterfall Wonders. Visste du at noen ganger tror turister at det regner nær fossen, men at det egentlig bare er tåken? Ja, det er en vanlig misforståelse. Tåken skaper en magisk atmosfære som kan forveksles med regn. Det er fascinerende hvordan naturen kan spille sansene våre et puss, er det ikke? Absolutt. Lyden av vannet som faller bidrar til den fortryllende opplevelsen. Jeg elsker hvordan tåken skaper regnbuer på solfylte dager. Det er et fantastisk syn. Det er det. Disse øyeblikkene gir utrolige bilder og varige minner. Jeg gleder meg til å besøke og oppleve det hele på egen hånd. Det er som et naturlig eventyrland. Du vil nyte hvert øyeblikk, og være nær naturen er virkelig forfriskende. La oss sørge for å utforske alle utsiktspunktene for å fange skjønnheten fra forskjellige vinkler. Leksjon 32. Ny treningsrutine. Jeg har faktisk startet en ny treningsrutine, og det har vært bra for mitt generelle velvære. Det er kjempebra. Å finne en rutine som fungerer for deg kan være livsendrende. Det har virkelig forandret hvordan jeg føler meg daglig. Jeg har mer energi og motivasjon. Det er fantastisk å høre. Konsistens er nøkkelen når det gjelder å se resultater. Absolutt. Jeg har satt små mål for meg selv, og hver prestasjon får meg til å presse meg fremover. Det er en smart tilnærming. Å feire disse seirene kan være veldig motiverende. Ja, alt handler om å skape en positiv syklus av fremgang og selvforbedring. Jeg elsker den tankegangen. Det er inspirerende å se hvor dedisert du er til helsen din. Takk. Jeg vil oppmuntre andre til å finne det som fungerer for dem også. Leksjon 33. Vandringseventyr. Definitivt. Vi planlegger en ny fottur neste måned, og jeg kunne ikke vært mer begeistret for det. Det høres fantastisk ut. Det er noe med å være i naturen som bare revitaliserer ånden, er det ikke? Absolutt. Den friske luften og den vakre naturen gjør hvert skritt verdt det, spesielt når du når toppen. Jeg er enig. I tillegg er det en fin måte å koble fra hverdagens mas og lade opp. Nøyaktig. Har du en bestemt sti i tankene for denne kommende fotturen? Ja, jeg har sett på den nye stien som fører til fossen. Det ser fantastisk ut. Å, den har jeg hørt om. Bildene jeg har sett får det til å se ut som en skjult perle. Det gjør det virkelig. Og lyden av brusende vann bidrar til hele opplevelsen, og gjør den enda mer magisk. Jeg kan allerede forestille meg den fantastiske utsikten og følelsen av prestasjon vi vil føle etter å ha fullført turen. Leksjon 34. Hotellforespørsler. Unnskyld meg, tror du det ville være mulig for oss å få noen ekstra håndklær til rommet vårt? Ja, jeg synes det er en rimelig forespørsel, spesielt etter en lang dag med utforsking. Nøyaktig. Å ha ekstra håndklær vil gjøre det så mye mer behagelig for oss.
Dessuten er det alltid hyggelig å ha noen nye håndklær for hånden etter en dusj, er det ikke? Definitivt. Jeg setter pris på bekvemmeligheten av å ha alt vi trenger lett tilgjengelig. Og det er en så enkel forespørsel som virkelig kan forbedre oppholdet vårt her. Jeg er enig. Det er de små tingene som utgjør en stor forskjell i vår generelle opplevelse. Jeg håper de er i stand til å ta imot oss raskt. Det vil gjøre tiden vår her enda morsommere. Jeg er sikker på at de vil. God service er det som gjør at et hotell skiller seg ut. Leksjon 35. Å søke sannhet. Folk som aldri kjente et annet system, tar ofte ønsket om sannhet veldig alvorlig, tror du ikke? Ja, det er fascinerende hvordan det ønsket kan forme deres perspektiver og politiske ideer. Nøyaktig. Når noen bare har kjent én livsstil, kan deres søken etter forståelse være intens. Absolutt. Det er som om de er drevet av en medfødt nysgjerrighet til å utforske ulike muligheter. Denne søken kan føre til betydelige endringer, både personlig og samfunnsmessig, når de søker å utvide sitt verdensbilde. Ja, og det inspirerer ofte andre rundt dem til å stille spørsmål ved sin egen tro og systemer også. Det er en ringvirkning. En persons reise kan sette i gang en bevegelse for endring i samfunnet deres. Definitivt. Det er viktig for alle å ha friheten til å utforske ulike ideer og filosofier. La oss oppmuntre til åpne dialoger. De er avgjørende for å fremme forståelse og vekst. Leksjon 36. Hold deg tilkoblet. Jeg har innsett at regelmessig kommunikasjon viser at du fortsatt bryr deg, spesielt i ethvert forhold. Ja, det er så viktig. Konsekvente innsjekkinger kan gjøre en verden av forskjell i hvor tilkoblet vi føler oss. Jeg er enig. Selv et enkelt budskap kan lyse opp noens dag og styrke båndet mellom oss. Nøyaktig. Den trenger ikke være lang, bare et raskt notat kan vise at du tenker på dem. Og det er betryggende å vite at vi fortsatt er i hverandres liv, selv om vi har det travelt. Absolutt. Det handler om å gjøre en innsats, selv når livet blir hektisk. I tillegg hjelper det å lindre stress eller bekymringer som kan oppstå på grunn av mangel på kommunikasjon. Sikkert. Det er en påminnelse om at vi verdsetter hverandre og ønsker å opprettholde den forbindelsen. La oss fortsette å prioritere kommunikasjonen vår. Det er en enkel, men kraftig måte å vise at vi bryr oss. Leksjon 37. Roing showmanship. Å håndtere året med dyktighet er én ting, men å kombinere det med showmanship er virkelig en kunstform. Absolutt. Det kreves et unikt talent for å tiltrekke seg tilskuere og samtidig opprettholde roing. Jeg beundrer de som kan fengsle et publikum mens de utfører så presise bevegelser. Ja, det er fascinerende hvordan ytelse og ferdigheter kan komme sammen på en så kraftig måte. Det er som en dans på vannet. Hvert slag og bevegelse er integrert i den generelle presentasjonen. Sikkert. De som mestrer denne blandingen kan skape en uforglemmelig opplevelse for alle som ser på. Jeg kan bare forestille meg spenningen ved å ikke bare konkurrere, men også sette opp et show for publikum. Det er det som gjør det så spesielt. Det handler ikke bare om å vinne, men også om å skape varige minner.
La oss sette pris på kunstnerskapet som er involvert i slike idretter. Det virkelig hever hele opplevelsen. Leksjon 38. Godhet mot deg selv. Når du møter skuffelse, er det avgjørende å huske å være snill mot deg selv. Absolutt. Det er lett å være av mot oss selv, men selvmedfølelse er så viktig i tøffe tider. Ja, å starte det små kan utgjøre en stor forskjell. Det lar oss gradvis bygge tilbake selvtilliten. Jeg er enig. Å ta små skritt bidrar til å skape en følelse av prestasjon uten å overvelde oss selv. Og det er viktig å feire de små seirene underveis, er det ikke? Definitivt. Å gjenkjenne fremgang, uansett hvor liten det er, kan løfte humøret vårt. La oss ikke glemme at tilbakeslag er en del av reisen. De kan føre til vekst og læring. Sikkert. Å omfavne disse øyeblikkene med vennlighet kan hjelpe oss å komme tilbake enda sterkere. Sammen kan vi støtte hverandre i å være milde med oss selv i utfordrende tider. Leksjon 39. Indisk mat. Har du noen gang prøvd indisk mat? Jeg er veldig interessert i å prøve det. Krydder og karriretter ser utrolig ut. Ja, indisk mat er en herlig opplevelse. Smakene er så rike og mangfoldige. Jeg har hørt at variasjonen av krydder som brukes kan skape slik dybde i hver rett. Absolutt. Hver region har sine egne spesialiteter, noe som gjør det til et kulinarisk eventyr. Jeg er spesielt nysgjerrig på de forskjellige typene karriretter. De ser ut til å ha unik smak. Ja, og nonbrødet er det perfekte tilbehøret. Det er flott for å øse opp de deilige sausene. Jeg gleder meg til å utforske menyene og oppdage favorittene mine. Du vil definitivt finne noen fantastiske retter. Det er noe for enhver smak. La oss planlegge en middag på en indisk restaurant snart. Det blir en morsom opplevelse å dele. Leksjon 40. Å føle seg selvbevisst. Føler du deg noen gang selvbevisst i sosiale situasjoner? Det kan være ganske utfordrende i starten. Ja, jeg har full forståelse for den følelsen. Det er noe mange opplever i starten. Nøyaktig. Men det er viktig å huske at alle rundt oss ofte er fokusert på sine egne opplevelser. Absolutt. De fleste mennesker er forfanget i sine egne tanker til å gi mye oppmerksomhet til andre. Det er en trøstende tanke. Det bidrar til å lette presset vi legger på oss selv. Definitivt. Når vi først innser dette, blir det lettere å engasjere seg og være oss selv. La oss omfavne disse øyeblikkene og støtte hverandre i å overvinne enhver usikkerhet. Sikkert. Sammen kan vi skape et mer behagelig miljø for alle. Og med tiden vil vi bli tryggere på å uttrykke oss selv. Leksjon 41. Lincolns opposisjon. I løpet av 1850-årene ble Lincoln sterkt imot utvidelsen av slaveri til nye territorier. Ja, hans holdning markerte et betydelig vendepunkt i amerikansk historie, og gjenspeiler hans dype moralske overbevisning. Nøyaktig. Det var et dristig trekk som til slutt formet hans politiske karriere og nasjonens fremtid.
Jeg beundrer hvordan han sto fast i sin tro, selv når det var politisk risikabelt å gjøre det. Absolutt. Hans lederskap i slike tumultariske tider sier mye om hans karakter. Og det satte scenen for store lovendringer som ville følge, inkludert frigjøringserklæringen. Ja, som var et monumentalt skritt mot å få slutt på slaveri og fremme likestilling. Lincolns arv fortsetter å inspirere til diskusjoner om rettferdighet og menneskerettigheter i dag. Det er viktig å huske historiens lærdom når vi jobber mot en mer rettferdig fremtid. Leksjon 42, morgenrutiner. God morgen. Hvordan starter du vanligvis dagen? Hei. Jeg liker å kickstarte morgenene mine med en forfriskende spasertur utenfor for å rense tankene. Det høres fantastisk ut. Å få litt frisk luft kan virkelig sette en positiv tone for dagen. Absolutt. Jeg finner ut at det hjelper meg å føle meg energisk og klar til å takle det som måtte komme min vei. Jeg elsker den tilnærmingen. Det er en fin måte å få kontakt med naturen før du dykker inn i daglige gjøremål. Ja, og jeg nyter også en sunn frokost etterpå for å gi energi til kroppen min for dagen som kommer. Det er nøkkelen. En næringsrik frokost kan virkelig øke produktiviteten og humøret vårt. Sikkert. La oss gjøre det til en vane å dele morgenrutinene våre. Det kan inspirere oss begge. Jeg ville elske det. Å starte dagen med en positiv tone kan ha en slik ringvirkning på alt annet. Leksjon 43, markedssvingninger. Har du lagt merke til hvor uforutsigbare markedstrendene har blitt i det siste? Det er som en berg-og-dal-banetur som aldri tar slutt. Absolutt. Det ene øyeblikket tror du at ting stabiliserer seg, og det neste endrer alt seg dramatisk. Det er utfordrende å holde tritt med alle endringene. Høyre. Jeg husker da vi kunne stole på visse indikatorer, men nå føles det som om disse indikatorene bare er gjetninger. Hva tror du har forårsaket denne volatiliteten? Jeg tror en blanding av globale hendelser og økonomisk politikk spiller en stor rolle. Hver gang det er et nyhetsvarsel, ser det ut til å sende sjokkbølger gjennom markedet. Det er nesten som om markedet reagerer mer på følelser enn på faktiske data. Folk ser ut til å handle på frykt og spenning i stedet for solide fundamentale forhold. Nøyaktig. Og det gjør det vanskelig for investorer å ta informerte beslutninger. Du må virkelig holde deg oppdatert på nyhetene for å forstå hva som skjer. Når vi snakker om å holde seg informert, tror du det er spesifikke sektorer som er mer motstandsdyktige i disse turbulente tidene? Jeg vil si at teknologi og helsevesen ofte viser mer stabilitet, men selv de har sine øyeblikk av usikkerhet. Det er fascinerende og skremmende på samme tid. Jeg er enig. Det er en delikat balanse mellom risiko og belønning, og noen ganger føles det som en sjanse. Hvordan navigerer du i disse farvannene? Leksjon 44, klinger seg til sikkerhet. Har du noen gang sett noen klamre seg til trøsteting som et barn med et teppe? Det er ganske fascinerende hvordan noen finner trøst i slike ting. Ja, det er spennende hvordan disse objektene kan gi en følelse av sikkerhet. For noen er det som en livline i usikre tider. Nøyaktig. Jeg leste nylig om en karakter som fortsatt holder godt fast i babyteppet sitt til tross for at han er voksen. Det fikk meg til å tenke på vår egen usikkerhet.
Det er et sterkt bilde. Det viser hvor dypt forankret vårt behov for komfort kan være, selv når vi blir eldre. Hva tror du driver det behovet? Jeg tror det kommer av utfordringene vi møter i livet. Noen ganger føles verden overveldende, og de kjente gjenstandene kan gi en følelse av trygghet. Absolutt, og noen ganger er det ikke bare fysiske gjenstander. Folk kan også klamre seg til minner eller rutiner som en måte å takle endringer på. Det er sant. Jeg har lagt merke til hvordan noen individer blir opptatt av interessen sine, som en karakter som er besatt av Beethovens musikk. Musikk kan være utrolig trøstende og jordende. Det er utrolig hvordan det kan transportere oss til en annen tid eller et annet sted, og tilby en kort flukt. Faktisk. Det er som et tilfluktssted fra livets kaos. Har du noen spesielle sanger eller stykker som gir deg trøst? Leksjon 45, veibeskrivelse og avstand. Unnskyld meg, kan du hjelpe meg med veibeskrivelse? Jeg prøver å finne veien til nærmeste bensinstasjon. Selvfølgelig. Det er bare en kort spasertur herfra, så du trenger ikke bekymre deg for at det tar for lang tid. Det er flott å høre. Noen ganger kan det være litt skremmende å navigere i et nytt område. Hvordan kommer jeg meg dit? Bare gå rett ned denne gaten, ta til venstre i det andre krysset, og du vil se bensinstasjonen på høyre side. Det høres enkelt nok ut. Jeg setter pris på din hjelp. Det er alltid hyggelig å møte vennlige lokalbefolkningen. Absolutt. Det er en av gledene ved å reise, møte nye mennesker og bli bedre kjent med området. Har du noen planer etter bensinstasjonen? Jeg tenkte på å utforske noen lokale butikker. Jeg har hørt at det er noen unike funn her. Og, du kommer til å elske det. Det er nok av sjarmerende butikker og kaféer å sjekke ut. Det er en fin måte å fordype deg i den lokale kulturen. Jeg kan ikke vente. Takk igjen for veibeskrivelsen. Det er fantastisk å føle seg velkommen på et nytt sted. Leksjon 46, kull- og jernbaneindustri. Har du lagt merke til hvor mange jobber som har gått tapt i kull- og jernbaneindustrien den siste tiden? Det er svimlende å tenke på at 100 000 stillinger forsvinner på så kort tid. Absolutt, det er en stor bekymring for mange familier som er avhengige av disse jobbene for sitt levebrød. Virkningen på lokale økonomier er enorm. Rett, og det er ikke bare arbeiderne. Hele lokalsamfunn er berørt. Mange byer har vært avhengige av kullgruvedrift eller jernbanetjenester i generasjoner. Det er hjerteskjærende å se disse samfunnene slite. Folk prøver å tilpasse seg, men overgangen er ikke lett for alle. Jeg er enig. Noen arbeidere omskolerer seg til nye roller, men det er ofte et gap mellom ferdighetene deres og det som trengs i nye næringer. Akkurat, og selv når de finner nye jobber, er lønnen ofte ikke sammenlignbar med det de tjente før. Det kan føles som et skritt tilbake. Og la oss ikke glemme den psykologiske belastningen dette tar på enkeltpersoner. Å miste jobben kan føre til angst og tap av hensikt. Ja, psykisk helse er en avgjørende del av dette problemet. Støttesystemene i disse miljøene må styrkes for å hjelpe folk til å mestre. Det er et komplekst problem som krever en mangefasettert løsning, inkludert statlig intervensjon og samfunnsstøtte. Leksjon 47, demokrati og ødeleggelse.
Er det ikke ironisk hvordan demokratier kan bruke billioner på våpen, men likevel kjempe for å investere i samfunnsbehov? Det er det virkelig. Man skulle tro at et system bygger på prinsippet om å tjene folket ville fokusere mer på humanitær innsats. Nøyaktig. Med all den finansieringen, forestill deg den positive effekten som kan gjøres innen utdanning, helsevesen og infrastruktur. Det får deg til å lure på prioriteringene til makthaverne. Representerer de virkelig folkets interesser? Det er en urovekkende tanke. Mange hevder at hvis vi har råd til å finansiere ødeleggelse, bør vi også kunne finansiere fred og velstand. Ja, å fremme fred fører ofte til bedre langsiktig stabilitet og økonomisk vekst, noe som kommer alle til gode. Det er kjernen i saken. Å investere i mennesker bør ses på som en styrke, ikke en svakhet. Absolutt, og det er avgjørende for fremtidige generasjoner å lære av disse mønstrene for å bygge en mer rettferdig verden. Godt sagt. Vi må holde lederne våre ansvarlige og kreve at de prioriterer innbyggernes velferd fremfor militærutgifter. Leksjon 48. Lovgivning og styring. Det er fascinerende å tenke på hvem som faktisk lager lovene som styrer oss. Tror du at prosessen virkelig er representativ for folket? Det er et komplekst spørsmål. Mens vi velger representanter, føler mange seg koblet fra selve lovgivningsprosessen. Jeg er enig. Det virker ofte som om beslutninger tas bak lukkede dører, og etterlater offentligheten i mørket. Nøyaktig. Åpenhet er nøkkelen i et demokrati. Innbyggerne bør informeres og engasjeres i lovgivningsprosessen. Og dette engasjementet er avgjørende for å holde lovgivere ansvarlige, for å sikre at de representerer interessene til sine velgere. Ja, men mange føler seg overveldet av politikk og vet ikke hvordan de skal engasjere seg. Riktignok er det derfor utdanning om samfunnsengasjement er så viktig. Folk må forstå sine rettigheter og plikter. Definitivt. Hvis flere innbyggere ble aktive deltakere, kunne vi se reell endring i hvordan lover lages og implementeres. Og dette kan føre til et mer rettferdig samfunn, der alle føler at deres stemme er viktig for å utforme lovene som påvirker dem. Leksjon 49. Nova Scotia og nybyggere. Har du noen gang tenkt på historien til Nova Scotia og hvordan det ble et knutepunkt for engelsktalende nybyggere? Ja, det er ganske interessant, spesielt med tanke på truslene de møtte fra forskjellige grupper i den tiden. Nøyaktig. Etableringen av Halifax som hovedstad var et strategisk grep for å tiltrekke seg nybyggere og styrke forsvaret. Det er bemerkelsesverdig hvordan disse beslutningene formet det demografiske landskapet i regionen. Og de tidlige nybyggerne tok med seg sin kultur og tradisjoner, som fortsatt påvirker Nova Scotia i dag. Det er en blanding av historie som gjenspeiler motstandskraft og tilpasning i møte med utfordringer. Greit, og det er viktig å anerkjenne urbefolkningen som allerede var der og deres erfaringer. Absolutt. Å forstå denne historien gir oss et mer omfattende syn på regionens utvikling. Det minner oss også om de pågående samtalene om bosetting, identitet og tilhørighet i moderne tid. Leksjon 50. Jamaicas allinklusive feriesteder. Hvis du planlegger en tur til Jamaica,
Har du vurdert å sjekke ut all-inklusive feriesteder som Sandals eller Røalton? Ja, disse feriestedene tilbyr en så praktisk måte å nyte alt uten å bekymre deg for ekstra kostnader. Nøyaktig. De tilbyr måltider, drikke og underholdning, noe som gjør det lettere å slappe av. I tillegg er det flott for reisende som ønsker å oppleve luksus uten å tømme banken. Og de vakre strendene er et enormt trekkplaster, som kan utgjøre en perfekt ferie. Absolutt. Se for deg slappe av ved havet, nippe til en cocktail og nyte den fantastiske utsikten. Det høres ut som en drøm. Aktivitetene som tilbys på disse feriestedene kan også forbedre opplevelsen. Ja, fra vannsport til levende underholdning, det er noe for enhver smak. Og det er en mulighet til å fordype seg i jamaicansk kultur mens du nyter moderne fasiliteter.